Du vet aldri hvor det står der hen. Ja, det står ned i en bil. Ja, det er fri, ja. Står ned alt det. Det er utrygg, uansett hvor vi er. Vi er bare trygg der det ikke er vinduer. Så vi kan ikke kontrollere naturen. Så vi må bare godta det som kommer. Vi må bare leve med det. Ja. Ok, skal vi ta sjansen på å løpe inn i det bygget? For å få større uttrykk her. Der, ja, der er det mest, der er det største mulighet for å være trygg. Yeah.